Ja, på kommer stig på ikke på flagg. Tusen takk. Det er oktoberfest. Det er sånn, oktober. Oktober. Så her, ja. Burde jo gjesten fått først, da. Det beklager jeg. Det er vel ikke helt oktober, det er ikke helt i din stil at gjesten fått først. Nei, jeg er opptatt. Jeg er opptatt av Marsen. Ok, så dette er en test. Ja, skal vi se at dette er testen. Skal vi ta oss og begynne? Hva skal vi frem til? Jo, vi skal smake på de forskjellige, okay. Og så skal du si hva du syns. Ja, så deilig. Ja. Ja, da vil jeg først og fremst si at jeg er... Vi skal begynne her. Ja, ja. Mm-hmm. Hva vil du si, Eivind? Jeg vil si at jeg er ikke spesielt imponert over skumnivået. Nei, men det er jo ølet sin feil, det er jo ikke min feil. Nei, det er ikke din feil. Det må jo ølprodusentene ta på sin kappe. Sånn, ja, skal vi bare ta en ordentlig... Åja, oh, skal vi skumme det opp? Nei, jeg gjør det bare for å få opp i skum. Ja, jeg skummer opp selv, jeg. Ja, det ser jo gult og fint ut. Wow! Jeg vet hva du synes, Eivind. Du spytter ikke, du? Nei, jeg drikker for å drikke. Det var et ok, generelt greit øl. Kanskje en pilsner-type. Ja. Dette ser ut som det er et veteøl. Skal vi se, har vi... Nei, det er sånn nå, da. Ja, vent da, jeg må smake også. Du får ikke lov til å begynne å snakke. Ja, det er nummer to. Jeg skal bare skumme det opp. Det er viktig at vi skummer opp. Ok, da... Weissbier, som vi kaller det. Fy faen. Hvor lenge har du under sendingen? Den likte jeg. Var det... Ja, Weissbier, ja. Hva vil du si om den? Den? Jeg vil si at det er et veteøl, altså Weissbier, som de sier i Tyskland. For det vi må være flinke til, jeg mener, er at de som er hjemme får jo ikke smakt dette. Nei, selvfølgelig ikke. Så du må lage ordentlige bilder på hva vi får smake. Dette er en pilsner, ganske tynt. Mm. Ikke noe spesielt aromatisk. Hvilke frukter er det vi får styrke med kjennskapen? Ja, sånne ting jeg vil høre. Jeg skal ikke prøve å beskrive ølet som om det er vin. Nei. Det er det verste man gjør. Dette synes jeg er ganske kjedelig. Ja. Dette synes jeg er et veldig godt øl. Tørstedrikk. Hvor vil du tippe det kommer fra? Det ser jo at det er lett å drikke, kan jeg si. Ja, var lett drikkelig. Lett drikkelig, og fin aroma. Jeg kaster meg på nummer tre. Føler du det hele tatt gidder å høre på hva jeg sier? Ja. Den var fin. Det var også godt. Det var kjempegodt. Mye bitterere enn det andre. Men den var litt mer sånn søtlig samtidig også. Ja, søtlig. Mm. Fine bittertoner. La du merke til det? Ja. Når da? Når da? I det ja, jeg var ferdig. Drakk. Nei, mer etterpå. Det er et godt spørsmål. Drikker du vel for å bli ruset, eller for å ha drikkeglede, altså smak? Jeg kombinerer de to. Ok. Jeg ser ikke noe. Kåthet og glede. Kåthet og glede. Du, aromatisk, fin bitterhet. Ja. Tipper jeg rett, nå skal jeg smake på det her først. Du, men jeg skal bare snakke litt med han Dag Sørås. Bare smak så lenge. Ja, jeg ser det. Du er kjent for å ta deg en pils. Det er så hyggelig at du er full på sendingen for en gang. Ja, det er første gang. Ja, men for min del så er det vel litt mye image også, egentlig. Men jeg drekk seriøst nesten bare når jeg er på jobb. Jeg gjør det, men jeg synes liksom at alkohol kan være et fint avbrekk fra din egen bevissthet. Og fyller jeg jo direkte ferietid fra din egen hjerne, og jeg er glad i ferie. Ja. Er du sånn som ikke stoler på folk som ikke drikker? Jeg kan godt stole på dem, men... Jeg har ikke så mye til overs for dem utenom det. Jeg tar det personlig når jeg er med avholdsfolk, det må jeg bare si, fordi jeg har fått vite at jeg skylder livet mitt direkte til pils. Fordi faren min fortalte meg i et ærlig øyeblikk at hvis ikke han hadde tatt seg den siste halvliteren en skjebnesvangre kvelden for 32 år siden og møtte mora mi for første gang, så hadde det vært en tom stol her akkurat nå.
Og du har vært den eneste brisen her. Så takk Gud for makkøl. Takk Gud for makkøl. Da skal jeg smake på den siste. Vi har ikke noe makkøl her. Den siste har... Tørk deg litt rundt kjeften. Jeg kommer til å få... Noen kommer til å kjefte på meg på grunn av Men jeg vet ikke om du har merket den siste. Fyldig. Helt tydelig klar honningsmak. Kjente du det? Kjente du det? Ja, kjente du det. Det veldig godt øl. Det veldig godt øl, ja. For meg, det beste ølet her er... Den har litt bittertoner. Ja. Ikke det jeg liker best, men veldig, veldig bra øl. Det første var Ås gull. Ja. Herlig en god øl. Det var ikke mye gull der. Jo, det er gull. Det er en gullpils, for den er laget på den ordentlige, ekte måten med malt humle, sånn som du ikke blir bakfull av. Du er fra Drammen, du? Jeg er fra Drammen. Nummer to. Det var den her. Ja. Leireken heter den. Belgisk. Ja, belgisk. Og så var det Chimay fra Belgia. Ja, fantastisk. Og til slutt så var det Borg fra Østfold. For meg, de to beste ølene er nummer to og tre. Ja, nummer to og tre. Chimayen er den beste for meg. Du? Nummer tre. Jeg skulle ønske jeg kunne si skål, men det tomt hos meg. Jeg har en liten slump her. Eivind Hellstrøm, takk for at du kom. Tusen takk. Skål. Det var hyggelig. Eivind Hellstrøm.